Ja, halloisen folkens, og hjertelig velkommen til Her skal dere være. I dag folkens, så har jeg fått en pakke i posten, helt fra Uniten. Det er fra en venninne som flyttet til Uniten for et halvt år siden. Hun er egentlig opprinnelig amerikansk, hun heter Roscoe. Du kan følge henne her. Hun har veldig bra Instagram, jeg bare sier det. Det er veldig inspirerende greier, digger det. Så sjekk ut her. Hun har sendt meg en, altså jeg visste, for hun har sagt til meg sånn, Malin, jeg har lyst til å sende en liten gave fra Uniten, ikke sant? Så jeg bare, å herregud, ja, drithyggelig. Men folkens, jeg hadde jo ikke forventet det greiene som jeg har fått her nå. Det er en svær boks. Jeg skal vise dere boksen. Men altså, jeg ble så overrasket, og da tenkte jeg, fader eller, vet du hva jeg gjør? Jeg lager en ny episode av Makeup Malin Tester, og i dag så skal jeg teste YouTube-fenomenet unboxing. Først skal jeg vise dere boksen da, det er sånn man gjør det. Her er den! Åh! Ser dere eller? Malin står med svære bokstaver, det er glitterboks med sånne psykedeliske greier på siden, og space og rosa bak. Altså, for en fantastisk boks! Altså, jeg hadde blitt glad bare å få den pappesken her, og uten fyll, skjønner du eller? Så fin er den boksen her. Skal vi åpne denne gærningen da? OMG! Olala! Det første jeg ser er at det er en liten pouch. En liten sånn pouch her, hvor det står Aurora. Det er søstra mi. Så ikke bare har jeg tenkt på meg, men har tenkt på søstra mi også, liksom. Er det mulig? Og her er det da Lana Del Rey på. Det elsker Roscoe. Og se bakpå. Det er Mean Girls! Er det ikke fantastisk? Så den her tror jeg ikke jeg skal åpne, for den er jo til Aurora. Så den legger jeg til sides. Resten er til meg. For det første så er det to notebooks her. To notebooks. Altså Roscoe, hun skjønner meg. For jeg liker å ha notebooks i sekken min og sånn. For ofte når jeg kommer på ideer, så må jeg skrive dem hjemme en gang. Ellers så går de bort. Og det er ofte der de gode ideene er. Og det er det som er gøy, for jeg har mange sånne utskrevne bøker. Med masse ideer. Så hver gang jeg går tom for ideer, så er det bare å bla opp i idébanken. Så er det masse rart som står inni der. Så tusen takk. Oh my gads, det er mye candy her, ser jeg. Her er det M&M's White Peppermint. Mums. Oi. Her er det Winter Oreos. Og det er altså Oreos with red cream. Same great taste, står det. Så det er vanlig Oreos, bare at det er rødt fyll og pingvin design. Se! Yum! Hva er dette for noe? Airheads. Cherry, artificially flavored candy. Elsker alt som er sånn syntetisk smak. Spesielt syntetisk kirsebær, og det vet Roscoe. Du er gull, ass, herregud. Men hva fader er det her? Airheads. Aldri hørt om før. Gleder meg til å teste. Og enda mer fake cherry. Og det er Haribo, verdens beste Haribo, med Twin Cherries Fat Free. The happy world of Haribo. Se! Yum! Åh, jeg elsker Pop Rocks! En i strawberry flavor, og en i green apple. Mmm! Oreo Thin Mint. Igjen, litt sånn... De er tynnere enn vanlige. Gøy! Og så er det mint og sjokolade. Det blir jo en sånn After Eight-smak, det. Og hva var det jeg sa? Jeg elsker After Eight. Åh! Åh, nei da, det er enda en pose med Pop Rocks. Åh, det er med vannmelonsmak! Shit! Åh! Artificially flavored. Yay! Jeg håper jeg blir grønn på tungene. Alt sånne kreftfremkallende synes jeg er gøy, da. Åh, snakk om kreftfremkallende, folkens. Her er det, og jeg elsker det her, det er Kool-Aid! Hvis ikke dere vet hva Kool-Aid er, så er det rett og slett bare sånn pulver med jævlig mye smak i, som du kan bruke, du kan drikke det, du må blande ut med helt sykt mye sukker da.
Eller du kan faktisk farge håret med det. Noen bruker det. Det er litt sånn ghetto-hårfarge, som de kaller det. Og du kan lage det jeg liker faktisk best. Det er å, da må du blande ut med vann og sukker, så lager du is av det. Sånne popsicles eller hva faen det heter. OMG, nydelig. Kan anbefales. Her har jeg smakene cherry, grape, elsker også syntetisk grape smak. Cherry lemonade, tropical punch og blue raspberry lemonade. Jeg blir gæren. Det har jeg hatt lyst til å prøve så lenge! Shit, jeg har alltid lurt på hva det greiene her er! Folkens, det er Pop-Tarts! Oh my god, og det er tre forskjellige smaker! Se! Jeg blir gira, ass! Og jeg som var litt så lei meg, for Erlend skulle på julebord i dag. Ja, julebord i januar, jeg vet. Men jeg skulle sitte litt alene og bare fader. Men det her blir jo tidenes aften! Ok, så det er tre forskjellige smaker. Det er Frosted Red Velvet, det er Frosted Chocolate Strawberry, og det er Frosted Confetti Cupcake. Men hva er egentlig Pop-Tarts? Jeg aner ikke. Er det en kake, liksom? Gleder meg! Oi, oi, oi! Her er det en pakke til med Oreos, og det er Limited Edition Pumpkin Spice Oreo. What? Skikkelig sånn, hva skal jeg si, litt sånn der Halloween, eller litt sånn november. Jeg føler at det er liksom sånn november edition. Med kanel, tydeligvis, artificially flavored, som alt amerikansk. Herregud, det er gøy, det er så mange gøye Oreos. Ja! Jeg har aldri smakt ekte goldfish. Jeg elsker jo de der vanlige goldfisha på butta. Men dette er goldfish. Flavored Blasted Explosive Pizza! Yum! Ah, shit, det her blir så bra! Forresten, shit er vist veldig stygt å si i Amerika og England og sånn. Jeg føler liksom ikke shit er så stygt å si hjemme, det er på en måte veldig vanlig. Men jeg husker det var jo sånn, så var det sånn, hva var det du sa for noe? Så det skal man passe seg litt for. Oi, enda mer cherry! Dette er Hershey's Kisses, de der vanlige, vet du. Men det er med cherry cordial cream. Cordial cream, jeg vet ikke hva det er. Se! Å, herregud, nå romler magen min. Nå er det en mage som er klar for godteri, folkens. Jeg testet det her for første gang i London, men det er som å spise godteri til frokost. Se her, det er Fruit Loops! Yum! Yes! Fruit Loops! Og så står det with fruity shapes marshmallows. Er det marshmallows i, ja? Å, herregud! Excellent source of iron, så du kan ha kjempegod samvittighet når du heter det greiene her. Åh! Gleder meg. Hva faen? Se! Har jeg sendt en gammel... Den er liksom hard. Er det en rotten pizza, eller er det noe annet, liksom? Det gjenstår jo å se. Det er det sykeste som det var god! Åh, nå døde jeg og gikk til himmelen og godteri i heaven. Yummy, jeg gikk til yummy heaven! Jeg døde og gikk til yummy heaven. Det er faen meg en pizza i godteri! Se, folkens! Se! Det er det sykeste! Altså, nå... Det er nesten grineverdig, vet du. Jeg blir jo rørt. Altså, Roscoe, du... Dette er noe av det beste jeg har fått i hele mitt liv. En godteripizza. Den er tung, folkens. Den veier faen meg 500 gram. Det er halv kilo pizza. Jeg tror bare jeg kan stoppe der nå, I can't handle this, altså, det blir for mye for meg. Neida, jeg klarer litt til. Fy fader! Fy fader! Åh! Det er lime crime. Det er lime crime levestift, eller noe? Altså, det her er jo helt psycho. Åh, jeg har lyst på lime crime så lenge. Åh! OMG. Se! Det her er Lime Crime Velveteens, så det tror jeg er sånne
Åh, shit, pomfrit. For en farge. Se! Jeg kan kanskje ikke... Åh, det lukter jo dritig også. Jeg taper litt over det her. Shit, for en farge. Dritfin. Oh my god. Roscoe, du har jo gått helt bananas. Det som er bra med denne sminka, folkens, her står det vegan og cruelty free leppestift. Det stopper ikke her, folkens. Det er fortsatt ting igjen. Åh, det er noe fra Lush. Åh, det er en bubble bar. Jeg husker ikke hva den her heter, men jeg har sett på den, og jeg elsker lilla. Lilla er min favorittfarge. Nå har jeg også blitt glad i grønn, men lilla er liksom min greie. Det er som at det er min sånn naturfarge, jeg vet ikke. Åh, lukter litt sånn syrlig friskt. Nesten som den har litt lakris i seg. Men søtt og frisk. Nei, fy fader. Den skal jeg ta med rett til Holmestrand og bade med så fort jeg neste gang jeg skal dit. Og som vi vet der, her er det ikke noe animal testing og ethical stuff. Så det her er prima greier. Dette er den siste tingen i pakka, folkens. Og det er en liten boks inni boksen. Og jeg har hørt om det her. Jeg tror det er en type sånn beautyboks. For her står det Glossier. Det er sånn der som du bestiller og kan få i posten. Jeg har så lyst til å ha sånn i Norge. Finns det i Norge, folkens? Hvis det finnes i Norge, kommenter down below, som du sier. Jeg skyver denne til sides. Voilà. Inni her så er det et kort hvor det står To Marlin from Roscoe. I love you so much, it's gross. Se! Har du sett? Det her er... Herregud. For en vennskapserklæring. I love you so much, it's gross. Right back at you. Se hvor pent det er, liksom. Rosa og minimalistisk og nydelig. Det her er jo fader med en spa-pakke. For det første så får du et headband. Du får headband med en liten G for Glossier, og det er liksom sånn lyksitt. Jeg har ikke noe hår å skyve vekk, men jeg skal fader meg bruke det for det. Se her! Se på alle de der enkeltstående små sånne pods med ansiktsmaske. En, hva skal man si, en serving. Og ja, det er to forskjellige typer. Det er Mega Greens Galaxy Pack, Detoxifying Face Mask. Og så er det en Soothing Face Mask, Moisturizing Moon Mask. Altså, dette er den fineste pakka jeg har fått noensinne, med så mye gøye ting som jeg har hatt lyst på så lenge, at nå er jeg er litt ut av meg nesten, altså. Det er for meget. Det er for meget. Det eneste jeg kan si er jo, herregud, Roscoe, tusen hjertelig takk. Du er jo helt syk i huet, men det vet du jo. Altså, I love you. Du er helt fantastisk. Folkens, jeg sier igjen, sjekk ut Roscoe på Insta. Det er liksom hennes plattform. Hun er dritkul. Hun lager så mye gøye ting der. Alle bildene er sånn, shit, pommes frites er ekte, liksom. Herregud! Jeg tror vi runder av der. Så er det bare å glede seg til neste video, som da blir en smakevideo på alt det her amerikanske godteriet. Så da blir det Makeup Marlin tester American Candy. Hvis dere likte videoen, så gi den en tommel opp. Hvis ikke du allerede har subscribet, så må du bare se og gjøre det. Folkens, vi nærmer oss 3000 abonnenter, og dere vet jo hva jeg pleier å gjøre på hvert rundetall. Det er jo å ha livestream, og hvis dere er raske nå, så blir det livestream om bare noen få dager, for nå mangler jeg vel kanskje 100 abos, så er vi der. Unnskyld. Sleng gjerne en kommentar nede i kommentarfeltet, for nå må... Herregud da! Sleng gjerne en kommentar nede i kommentarfeltet hvis dere vet om det går an å abonnere på sånne bokser her i Norge. Ja, og også hvis dere har noe annet dere synes at jeg burde teste, så sleng det også nede i kommentarfeltet. Ok, fy fader, jeg er glad i dere alle, ikke bare Roscoe, jeg er faen meg glad i dere, folkens. Dere er helt prima, hver eneste dag så gjør dere dagen min. Det er bare å gå og lese kommentarer og alt mulig. Dere er så greie, jeg elsker dere. Ok, nok om det. Ha det!